Hei, i dag så tenkte jeg at jeg skulle spille inn en ny Get to Know Me tag. Jeg har vel svart på en sånn Get to Know Me tag før, mener jeg, men det en liten stund siden, så tenkte jeg å gjøre det på nytt. Og så kommer jeg til å bruke noen andre spørsmål enn det jeg gjorde før jeg kom. Noen er nok like jeg da vel må ikke, men hovedsakelig en annen type tag. Og ditt fulle navn? Mitt fulle navn Åshild Andersen Rings. Du oppkallet etter noen? Ja, det jeg, etter bestemødrene mine. Og betyr navnet ditt? Skal vi se, da må vi bare gjøre et lite søk her. Jeg mener det noen norrønt greier. Nå hadde jeg gjort rekordtrekt internettet. Men tar neste spørsmål og så svarer jeg på det når Sia har lest deg inn. Ja, nå finner jeg ikke ut betydningen bak navnet mitt når endelig Sia lasta, men jeg tror det noen norrønt hvertfall. Hvor du fra? Jeg fra Vinje, Telemark. Det der jeg har bodd lengst i alle fall. Når jeg ble født så bodde vi i Trøndal, men det flyttet meg fra når jeg var ett år. Hvor bor du nå? Nå bor jeg i Bergen når jeg studerer, og når jeg har ferie og sånn, så jeg hjemme i Vinje da. Så Bergen skråstrek Vinje. Hva din favorittdrikke? Min favorittdrikke det Farris Pepsi Max og sjokomelk. Mjelk. Og favorittmaten din? Nå, for øyeblikket, så har jeg to favorittmatretter. Det taco. Taco synes jeg så godt. Og så det kyllingfilet med salat og pasta eller ris. Og så sånn kald bernesaus. Og din favorittferiedestinasjon? Jeg klarer ikke å svare en plass, men det som går igjen for de stedene som jeg liker godt å reise på ferie til, at det mye å se og gjennom en del historie og sånt. Det synes jeg veldig spennende. Og din favorittmåte å bruke tid på? Det uten tvil å være med de jeg glad i. Og din favorittsnacks? Min favorittsnacks, det sjokolade. Og din favorittsport. Min favorittsport når det gjelder å utføre sporten selv på seg, så det volleyball og fotball. Og så når det gjelder å se på sport, så det sykkel. Jeg elsker å se på sykkel. Og den første boka du husker å ha lest, det tror jeg Frøken Detektiv. En av de bøkene jeg var veldig Frøken Detektiv. Og den første filmen du husker, jeg tror ikke dette var første, men det er i alle fall den filmen jeg har sett flest ganger, og det var Bandit Like Beckham. Så det var min absolutt favorittfilm når jeg var ung. Og den siste boka du las? Den siste boka jeg las, men jeg las den ikke ferdig, det var selvfølgelig, det var en bok. Norsk historie. Har du noen dyr? Ja, nå har vi bikkje. Og navnet på ditt første dyr? Nå jeg litt usikker på om jeg fikk sau eller kanin først. Men i alle fall kanina heter Pelé, og sauen heter Dokka. Og øyefarven din? Øyefarven min den mørkeblå, og favorittfarven din jeg vet egentlig ikke. Og din favoritt smak, altså iskremsmak. Det nok sjokolade. Den beste isen jeg har etter, det var faktisk her i Glasgow, som jeg akkurat nå. Og det var noe sånn, jeg tror det var kinderis var det. Kjempegod. Og din favoritt musikksjanger, det varierer veldig. Jeg må høre på den musikken som fenger. Og din favoritt slag på seg når det gjelder klær, altså hva din favoritt type klesplagg? Min favoritt type klesplagg det nok jakker. Det i hvert fall det jeg er mest glad i å kjøpe.
Og så liker jeg et veldig godt skjerf og sko, hvis det teller som klesplagg og kjent ting. Og stjernetegnet ditt? Stjernetegnet mitt, det tvilling. Har du en tatuering? Nei, det har jeg ikke. Har du noen allergier? Nei, ikke så vidt jeg vet. Alt går ned i grisene på deg, jeg etter alt som Kanskje noen hudgreier? Jo, jeg tåler ikke nikken. Sånn gjør det bare, som en nikkeli, det får jeg veldig verke av. Så det jo en type allergi. Hvilken greie med teknologi kan du ikke leve uten? Jeg tror jeg ser bort fra mobilen, for den må jo ha det ring med, og ja, sjekke allting med seg. Men hvis man ser bort fra mobilen og tenker bare på sånn hvilken ting man har aller mest glede av, så det nok mobilen. Nei, mobilen, så det kameraet ditt. Og hva den første konserten noensinne du reiste på, det mener jeg var om Oslaga. Og hva ditt favorittfag på ungdomsskolen? Mitt favorittfag på ungdomsskolen, det tror jeg var samfunnsfag og naturfag og matte av og til. Og hva din første jobb? Min første jobb, det var som guide på Vingestoga. Og det den staden som Åsmund Olavsson Vinje vokste opp. Så da guide jeg der, og da var jeg vel 13 år første gang jeg gjorde det. Jeg veldig spent på hvordan kvaliteten på min guiding var. Og det lengste du har vært fra hjemme? Det New York? Ja, det New York. Så da det cirka 6 timer med fly. Og 6 timer med buss fra Vinje da. Når var det første gangen du var på et fly? Det var når vi var i Madrid i 2008, tror jeg da. Så det var første gang du flagg fly. Når var førre gang du grein? Førre gang jeg grein, det var når jeg ble rørt av tale. Jeg griner veldig lett. Spesielt lett når jeg blir rørt, og det blir det hele tiden. Hvem var ditt første celebrity crush? Det tror jeg var... Hva heter den? Torres? Fernando Torres? Ja. Spilte litt på Liverpool. Når jeg var Liverpool-fan. Så han synes jeg var en charmør da. Beskriv deg selv i en setning. Treig og distre. Har du noen gang besøkt et land utenfor den verdensdelen du bor i? Nei. Jo, det har jeg. New York har jeg besøkt, men ellers har jeg ikke besøkt noen andre land. Altså, USA heter det da. Så det var da noen spørsmål i Get to Know Me tag nummer 2. Hvis ikke nummer 10, nå ble jeg litt usikker, men jeg tror det noen andre spørsmål enn som var tidligere. Så da håper jeg de kan likte denne personen av Get to Know Me tag. Ha det bra.